I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du gir tilbakemeldinger på studentarbeider i Canvas. Dette er en videreføring av filmen som heter Hvordan gi tilbakemelding og se innleveringer i Canvas. Så hvis du ikke har sett den, kan det være lurt å se den først. Vi er nå inne i SpeedGrader. Det er i SpeedGrader vi gir tilbakemelding på studentoppgaver. Og den fungerer etter min mening veldig godt. Vi har nå gått inn i en av mine studier, og her har jeg en studentbesvarelse i Word-format. Det er viktig å vite at det som står på skjermen nå er en visning av et Word-dokument. Det er ikke et Word-dokument i seg selv. Canvas har en tjeneste som heter DocViewer, og det er en DocViewer vi ser nå. Da har den på en måte gjort om Word-dokumentet til en PDF, slik at jeg kan kommentere oppe på dette Word-dokumentet. Her ser du en oversikt over de filformatene som støttes i DocViewer. Det er sånn som PDF, Word-dokumenter, PowerPoint-presentasjoner, åpne formater og tekstfiler. Personlig så erfarer jeg at jeg kan få både Excel-filer, riktig nok ikke veldig godt, og bilder, JPEG-filer, PNG-filer og så videre. Så denne dokumentasjonen fra Canvas, det er flere filtyper som kan brukes, så rett og slett prøv deg fram og se om det går. Nå skal vi gå gjennom disse funksjonene som ligger inne i DocViewer. DocViewer har en egen verktøylinje, det er denne grå linja du ser på skjermen nå. Lengst bort til venstre så har du en knapp, trykker du på den, så laster du ned Word-dokumentet til din egen harddisk som PDF. Legg merke til den i hjørnet. Dette ble en PDF hos meg av denne fila. Her ser vi at vi er på side 9 av 13 i dokumentet. Her kan jeg velge å zoome inn, her kan jeg velge å zoome ut i dokumentet. Ønsker jeg å gå i fullskjermsvisning, så trykker jeg på denne knappen, og da er jeg i fullskjerm. Og der vil den være, heter du trykker på Escape, og så er du tilbake igjen. Denne pila er den han vanligvis står på. Den er grei i forhold til å kunne merke tekst når han står på pil. Så er det denne kartpunktet, for dette er faktisk en punktkommentar. Her er det et koordinatsystem, slik at Canvas skjønner jo ikke at dette her er linje 39, ord nummer 4. Så du går egentlig ut, og så setter du en markering på kartet. Her går jeg for eksempel og skal kommentere undersøke, trykker jeg på den, og da får jeg opp et kommentarfelt, og da kan jeg skrive inn min kommentar fortløpende på det stedet i dokumentet, konvertert til PDF. Så har vi denne funksjonen, den heter fremhev. Det vil jeg kalle gulpennfunksjonen vanligvis, så hvis jeg skal fremheve overskriften her nå, så merker jeg den, og du vil se da at den blir gul. Jeg kan trykke på dette kommentarikonet og få lov til å skrive en kommentar til hvorfor jeg gula ut dette i besvarelsen. Vit alltid at hvis jeg skal slette en kommentar, så gjør jeg det enten der eller her over med denne søppelbøtta som vi finner to steder. Jeg kan når som helst gå inn og skrive tekst hvor som helst. Trykker jeg på denne T-en for merknad i fritekst, så kan jeg gå inn, trykke hvor som helst i dokumentet, velge farge her oppe til venstre. Jeg velger rød, det er vel tradisjonelt fra læreren. Se på dette, utropstegn. Og så kommer denne kommentaren frem i dokumentet hos studenten. Av og til så kan det være sånn at vi sier at dette her, dette bør du ikke ha med. Her er funksjonen for å stryke ut. Da går jeg rett og slett og merker det som kanskje bør droppes i det ferdige produktet til studenten. Hvis du er så heldig at du har en touchskjerm-PC, typ Microsoft Surface eller lignende, så er jo denne funksjonen her veldig bra. Dette at du kan tegne oppe på besvarelsen. Da blir det en penn. Nå har jeg bare mus på denne maskinen, så da blir det at jeg viser her med å tegne rundt omkring på ting på skjermen som de skal henvise til. Og også her får jeg opp, hvis jeg ønsker, og legge inn en kommentar om hvorfor jeg har tegnet på skjermen og sagt akkurat dette, hvis ikke dette automatisk kommer fram i forhold til det jeg tegner. Den siste funksjonen vi skal se på, det er et område. Hvis jeg vil ta dette siste punktet her og merke ut det,
så drar jeg denne blå ruta. Blå fordi at jeg har valgt blå farge her oppe. Her står vi fritt å velge andre farger. Og så kan jeg skrive inn min merknad i forhold til dette. Vit også at det finns en versjon av SpeedGrader for iPader. Den heter Teacher. Hvis du går på App Store og søker etter Canvas, så får du opp et valg som heter Teacher, en app som gratis. Jeg liker bedre å jobbe i nettløsningen, webbaserte løsningen av SpeedGrader. Men det som er bra for iPaden, det at her har jeg en iPad der jeg har en pen jeg kan skrive oppe på SpeedGraderen. Men jeg synes det går fortere å rette oppgaver i den vanlige nettbaserte versjonen. Da vil jeg henlede oppmerksomheten til kommentarfeltet som ligger borte til høyre. Etter min mening en fantastisk verktøy i forhold til å gi formativ vurdering. For her kan man ha en pågående dialog mellom den som gir tilbakemelding og studenten, og man vil ta vare på for alltid den kommunikasjonen vi har hatt om denne oppgaven. En veldig, veldig flott tjeneste. Men nå skal jeg vise de forskjellige måtene som du kan gi tilbakemelding på her inne i SpeedGrader. Først så klikker jeg inn i kommentarfeltet med muspilla mi, og her kan jeg da skrive kommentarer inn fortløpende, slik som vi gjør det på vanligvis. Jeg er vanlig med fronter fra tidligere, jeg synes det er utrolig mye mer effektiv prosess og mer oversiktlig når jeg gjør dette her inne i Canvas. Men la oss se på andre kule løsninger som finnes i Canvas. Her har vi, hvis vi begynner lengst til høyre, så har vi en som heter talegjenkjenning. Hvis jeg trykker på knappen her på talegjenkjenning, så kommer jeg inn i et tekstvindu, og her trykker jeg på record. This is a test in English, if you understand what I'm saying. Og da forsvant den, og så fortsetter den å skrive etter hvert. For jeg kan også snakke på norsk når jeg gjør dette her. Jeg kan riktig nok ikke ha tegnsetting, det må jeg gjøre etterpå. Og så trykker jeg på stopp, og her borte så får jeg nå inn dette tekstvinduet. Hvis du synes tekstvinduet er lite, så kan du gå ned i høyre hjørne, holde venstre musknapp inne og dra nedover. Som dere ser her, så kom det jeg snakket automatisk inn som kommentar. Jeg skriver ikke veldig fort på tastaturet, jeg har testet dette her på meg selv, og jeg snakker 450% raskere når jeg snakker inn en kommentar enn når jeg skriver den inn. Riktig nok så må du gå inn og sette litt tegnsetting og sånn etterpå, men den er overraskende god til å kjenne igjen stemmen min, både på norsk og engelsk som jeg har prøvd. Så går vi videre til en som jeg er veldig glad i, og det er dette med å kunne gi auditiv eller videobasert tilbakemelding. Denne knappen her er et mediekommentar. Hvis jeg trykker på den, så kommer det fram på skjermen et vindu der jeg kan velge mellom videoinnspilling eller lydinnspilling. Uansett hvem av dem jeg bruker, så må jeg trykke på Allow. På denne måten trykker jeg på Allow, og her på lydinnspilling trykker jeg nå på Record. Snakker inn fortløpende, trykker på Stopp på skjermen, og ferdig. Og dette er en veldig typisk feil som vi får opp i Canvas, at det blir skurret til høy lyd. Og det kan vi motvirke ved å gå ned til høyre, nå har jeg en Windows-maskin, høyreklikke på høytaleren, velge innspillingsenheter. Så går jeg inn og så velger jeg inn hvilken mikrofon jeg skal bruke til å spille inn. Velger jeg denne her, og så trykker jeg på egenskaper, og så går jeg på nivå. Og her er det at veldig mange mikrofoner blir det vi kaller for overstyrt, så jeg må dra ned dette her, trykke OK, og så trykker jeg bruk som standard. Og så trykker jeg OK igjen. Og da kunne jeg trykke save her nå hvis jeg ønsker å ta vare på det, men det ønsker jeg ikke gjøre, så da trykker jeg bare på X. La oss vise det samme nå med video. Jeg går inn på knappen, går litt tid, så trykker jeg på Allow. Dette forutsetter at du har installert Flash på datamaskinen din, og det kan være litt kronglete å komme i gang etter starten, så trenger du hjelp, så spør din lokale IT-driftorganisasjon. Jeg trykker på Allow. Etter litt tid så kommer videobildet fram, og da trykker jeg rett og slett Record på skjermen.
snakker inn den kommentaren jeg ønsker å ha. Legg merke til dette meteret borte til høyre. Det bør ikke ligge helt på toppen hele tiden, for da blir det dårlig lyd. Så snakk heller lavere, slik at dette meteret ikke bonder seg. Når jeg ferdig, så trykker jeg midt på skjermen. Går det litt tid? Snakker inn den kommentaren jeg ønsker å ha. Legg merke til dette meteret borte til høyre. Det bør ikke ligge helt på toppen hele. Trykker jeg på save hvis jeg fornøyd med opptaket, og da legger denne seg inn. Dere hørte på lydkvaliteten her at jeg gjerne kunne gått enda lavere på innstillingene i forhold til mikrofonen som ble brukt i opptaket. Nå er dette her lagt inn som en videokommentar på like linje som en tekstkommentar inn i tilbakemeldingen. Jeg anbefaler å lese litt artikler av Petter Mathisen som argumenterer godt for videobasert undervisning. Da skal jeg vise deg den siste punktet på programmet her, og det er filvedlegg. Her kan vi alltid trykke på velg fil, og så legger vi til en fil inn i, om det er en videofil, eller et Word-dokument, eller et bilde, det er helt opp til deg. Så trykker man på filen man vil ha, og så trykker man på åpne, og da trykker man på sett inn, og da lastes den filen opp inn i diskusjonen, tilbakemeldingsvinduet for studenten. Hvis det en ting jeg ikke helt fornøyd med tilbakemeldingsmulighetene i SpeedGrader hos Canvas, så er det at jeg ikke kan gi en screencast video tilbakemelding samtidig som jeg bruker disse verktøyene her til å gi tilbakemelding på teksten. Til slutt så skal jeg vise deg min egen lille workaround i forhold til å gjøre dette. Jeg lastet ned et gratis screencast-program som heter Screencast-O-Matic, enkelt å bruke, så det har jeg installert på PC-en min. Da skriver jeg Screencast-O-Matic, trykker på den, så starter programvaren. Jeg bruker den gratis programvaren som kan spille opp til 10-12 minutter i gratis, og tilbakemeldinger bør aldri være så lange, så jeg trykker på Free Recorder på denne måten. Da kan jeg velge både skjermen og videobildet. En del synes kanskje det er litt ubehagelig å ha videobildet av seg selv, men studentene synes det blir veldig personlig å ha deg som læreren sin inni sitt dokument, så det anbefaler jeg på det varmeste. Nå velger jeg både video og skjerm og lyd, og så trykker jeg på record. Da teller den ned, 1, 2, 3. Hei, kjære student, her er min tilbakemelding på din oppgave. Som du ser ut av det du har skrevet her, så må du jobbe litt mer med kildehenvisningene dine. Det som derimot er her nede, det synes jeg har blitt veldig bra. Og slik fortsetter du videotilbakemeldingen til du er fornøyd, trykker på Screencast-O-Matic, trykker på Done. Da får du en forhåndsvisning. Du kan se på tilbakemeldingen hvis du vil. Hei, kjære student. Her er min tilbakemelding på din. Og så trykker jeg på pause, stopp på den. Så velger jeg Save As. Tar jeg videofil. Og så må jeg gå inn og gi et filnavn. Der er det navn på student. Slik at jeg finner tilbake fila lett etterpå. Og så trykker jeg på Publish. Jeg må også velge at jeg vet hvor jeg faktisk legger fra meg filene og bestemmer det. Da tar dette litt tid, og så lages dette som en MPEG-4-fil, og da sier jeg done. Det som fint i Canvas nå har jeg gitt alle disse tilbakemeldingene på skjermen. Nå går jeg bort her på filopplastning, trykker på filopplastning, velger fil, går inn og blar meg fram til der jeg hadde videofilen, navn på student, velger åpne, og så trykker jeg på send inn. Dette tar ofte litt lang tid å laste inn videoer, men denne gangen gikk det bra. Da har vi vært gjennom en del forskjellige løsninger på å gi tilbakemeldinger på studentoppgaver i Canvas. Jeg håper du finner denne videoen som nyttig.